Markus, en liten quiz. Når skåret Rosenborg sist på bortebane I Europa, og hvem skåret? Siden du tok meg ut, så kanskje Atletico Madrid og meg, vet ikke. Tror du vi skåret borte mot Atletico, gjorde jeg? Nei, det gjorde vi. Og borte? Hvem det? Vi skåret ikke mot Aris, og ikke mot Atletico. Ikke mot Leverkusen heller. Nei, da må det være FCK. Nei, da var det AIK faktisk. AIK faktisk. Og da vet du hvem som skårer. Ja, det var meg. Men det begynner å bli et stund siden, Markus, på tide å gjøre noe med det. Ja, jeg var ikke klar over at det så lenge siden faktisk, så det håper vi å klare å gjøre noe med allerede I morgen. Litt om det utgangspunktet, dere har 1-0 tap på Lerkendal. Det betyr vel at man egentlig bare har alt å vinne I morgen? Ja, så klart. Det jo egentlig ikke det optimale resultatet vi ville ha, men når det ble sånn som det ble, så det egentlig greit. Vi må score ett mål, og score dem et, så må vi uansett ta to for å slippe ekstra omganger og eventuelt straffegong. Så det et helt greit utgangspunkt for oss, og det ser bra ut på trening nå, så jeg tror det kan bli en veldig spennende kamp I morgen. Samtidig, du skal være ganske I huga Rosenborg-tilhenger for å tro på avansementet I morgen. Hvordan det med dere spillere selv? Nei, vi har veldig stor tro på avansementet vi. Det jo et lag vi skal være bedre, men vi har spilt litt opp og ned I hele år, så vi håper jo at vi kan være 100% hele gjengen I morgen. Da tror jeg det skal gå fint. Og så det litt sånn, står det 0-0 utover I andre omgang, så kan det begge alle veier. Ja, jeg tror det egentlig mer positivt for oss hvis det står 0-0 til det 70. For eksempel. Da tror jeg de kan bli veldig stresset og veldig redd. Som du sier, vi har jo egentlig ingenting å tape, så her skal vi gi full guffe. Så ser vi Markus Henriksen, en liten skuddfinte, drar av en mann og så setter den ned til venstre for keeper. Håper på det. Jeg skal ikke love noe, men vi satser på det.